Nå er jo paradenover snart, og vi har jo et utrolig folkemengde her ute. Ja. Og det her er jo ikke vært mulig uten vår herlige og deilige frivillige. Helt rett. Ja. Hvor mange er det vi har egentlig med frivillige med oss? Tilsammen for å arrangere skjeve dager fra A til Å, så har vi over 150 frivillige som deltar. Enten i Pride House, eller og først og fremst i det store jobben med å arrangere Pride Park. Det en kjempejobb, og paraden. Ja, hva det de gjør for i Pride Park, ja? I Pride Park så gjør de bygger hele parken. De med å sette opp parken to dager før den åpner, to og en halv dag før den åpner. Sette opp telter, all infrastruktur under Pride Park. Når den åpningstid, så sjekker de inngangspartier. De sørger for at vi har en ren og pen park. De bistår masse aktivitet, de organiserer sine egne vaktlister. Altså får hele festivalen til å gå så fint som den går. Blir det gøy, og så blir det en liten familie. Vi jo egentlig en familie, det ofte at det samme folk som kommer igjen når et år, og da det veldig hyggelig. Så møter man masse nye mennesker, i tillegg til sånn da vi står inn på fua. Så møter man utrolig mye gøy. Har du vært med Skiver litt før, eller? Jeg har vært med siden 2005. Jeg lite mer junior da, så jeg har bare vært med en gang før. Nei, altså, jeg gidder jo, for at da får jeg liksom på en måte en hel ukers ferie da, med trivelige mennesker, ikke noen fordommer, whatsoever, liksom. Ja. Og du får muligheten til å bli kjent med så mange ulike mennesker, og det er derfor jeg gidder egentlig, rett og slett. Det er gøy å være frivillig. Ja, det er kul å få være med og liksom få skjeve dager og ski på ordentlig. Ja. Hvilke fordeler er det å være frivillig, ja? Fordeler? Mye av fordelen er jo at du får være i parken hele tiden, du får se parken ta farm. Liksom, du får liksom se hvordan du får liksom være med å forme parken, det er veldig kult. Og så får du liksom være med, og du ser at du lager en skikkelig bra fest for folk. I tillegg så får man jo for eksempel, vi får jakker som frivillige, vi får gratis inngang på frivilligfesten, eller åpningsfesten og sånne ting, med en egen frivilligfest. Vi får også gratis inngang på enten sign-up eller kundekvelden. Ja, så det er ganske mye fordeler med å være frivillig, i tillegg til at du er en del av et veldig bra fellesskap, da.